Det var NOVA som bestilte rapporten for å kunne dokumentere bedre noen av de funnene som ble gjort i den store undersøkelsen Ung i Norge 2002. Anders Bakkens rapport handler om minoritetsspråklig ungdom i skolen, og det var ca. 600 elever med utenlandskfødte foreldre som deltok. Språket. Språkhypotesen. Språk er den viktigste faktoren for minoritetsspråklige elever når det gjelder å lære. Det er en forutsetning at elevene behersker muntlig og skriftlig for at de skal kunne forstå undervisningsspråket, fordi deres prestasjoner på skolen måles ut ifra skriftlige og muntlige prestasjoner i alle fag. Minoritetsspråklige elever møter en dobbel utfordring i skolen. De må lære seg norsk, samtidig som de skal lære seg pensumet på norsk, fagstoffet. De som ikke behersker norsk, de får ikke fullt utbytte av en undervisning som foregår på norsk. Og her må vi igjen skille mellom hverdagslig språk og akademisk språk, da disse er fundamentalt forskjellige. Cummins sier at barn lett kan lure oss når de behersker hverdagsspråket, men ikke forstår eller kan uttrykke seg på skolespråket. Barn med begrensede ferdigheter i majoritetsspråket, de lærer mer dersom de får mulighet til å utvikle morsmålet sitt, for gjennom morsmålet vil de kunne få et bedre begrepsapparat, og dermed vil de også kunne få bedre muligheter for å lære og forstå andre språket. Det er lettere å knytte nye merkelapper på fenomener og begreper som man allerede kjenner til på morsmålet. Cummins toterskelhypotese viser dette ganske klart og tydelig ved at økt forståelse i det som man kaller for KULP, økt kunnskap her, det gir også en positiv virkning på L2 som er andrespråket. Men her må vi også være oppmerksomme på at både i første og andre språket så må barnet overstige terskelen fra et fattig språk til et rikt språk. Det har også en sammenheng mellom hverdagsspråket og det akademiske språket. Da har vi kommet til spørsmål og oppsummering. Hvordan sikrer vi at en elev med manglende begreper på andre språket forstår de viktigste meningsbærende ordene i en tekst? Det første og mest innlysende vil selvfølgelig være å stille spørsmål til eleven, og få eleven til å gi respons på det. Eller så vil han også kunne som lærer bruke ulike ord og begreper for å kunne forklare et begrep. Rett og slett forklare de meningsbærende ordene som eleven ikke forstår. Og det vil også være en naturlig konklusjon å tenke seg det at et godt utviklet begrepsapparat på morsmålet, det vil gjøre det lettere å henge på et nytt språk. Så hvis eleven kan de vanskelige ordene og uttrykkene på morsmålet sitt, så må han prøve å knytte en forbindelse mellom morsmålet og norsk. Da vil de kunne få med seg også de meningsbærende ordene i en norsk tekst. Dersom vi tenker på en elev som en typisk toer, vil dette påvirke undervisningen som vi gir eleven? For mange lærere så vil det, men akkurat det også være bevisst på det, at her er det mekanismer som virker inn hos den som underviser ved at, ok, mine forventninger til eleven er lave. Jeg forventer ikke at eleven skal gjøre noe mer enn dette. Det gjør at en må begynne å stille spørsmål med hvorfor har jeg slike forventninger? Og da vil jeg som lærer kunne ha en annen holdning og en annen innstilling til eleven og faktisk forvente mer. Hvordan klarer vi som pedagoger å bidra til at unge minoritetsspråklige beholder troen på sosial mobilitet og troen på en god framtid?
Minoritetsspråklige elever må ikke diskrimineres, men de må møtes med forståelse ved at de noen ganger ikke kan alle begrep og alle ord på norsk, men de må få tid og hjelp til å kunne lære seg de meningsbærende ordene. Og en måte å gjøre det på rett og slett ved å gjenta de meningsbærende ordene mange nok ganger, og være sikker på at de har forstått dem. Og det vil være viktig å se på mulighetene framfor barrierene, og ha et positivt syn på etnisitet, og at dette berikende også for den norske delen av